Jeg heter Kristine, jeg 17 år, og jeg med I UNG2024-styret. Jeg heter Leah Sofie, jeg 14 år, og jeg også med I UNG2024-styret. Og I dag så vi her har holdt et innlegg på Interreg NPA-konferansen. Vi brenner for at de mindre, litt mindre velutviklet stedene skal få mulighet til å vokse, og da på et ungdomslig vis. Vi ønsker at de skal få de samme mulighetene som vi I byen har. For det ikke negativt å bo på en perifer plass. Vi har lyst til å sette lys på skjønnhetene og kulturforskjellene ved å bo på kanskje en litt mindre by enn de største byene. Og vi vil jo selvfølgelig også sammen med ungdommene her finne løsning, eller I hvert fall komme et skritt nærmere en løsning på fraflytningsproblemet. I dag så lærer vi mye om hvordan vi kan fikse de her problemene I lag, og vi kommer til å utvikle oss mye med å være med på denne konferansen.